Alt hun ser en kunstner med brusende blod og en svimle som flyr av distanse. Det går innen av huden, det brenner som ild, og en brus fra namsende klinger. Hun er spent, hun er ur, hele verden står still, hun er gal etter denne musikken. Hun sukker trist og tenker at livet er litt stritt. For trekspilleren hennes er kalt ut for sitt land. Men når han kommer igjen, skal de drive et hus med stand. Der hun skal passe kassa, mens han er sjef for ham. Om kvelden skal han spille en